Dårlig, altså. Så det ferdig med. Nei, det ikke det jeg tenker på, for det noen av de tingene som i media som rett og slett for alvorlig å tulle med, men problemet at jeg får så mange henvendelser om det. For i avisa så det ofte bilder av en del mennesker man ligner på. Noen det hyggelig man ligner på. Ja, for eksempel hvis jeg legger meg utrolig sent og står opp igjen nesten med en gang, og jeg kjempefull og går rett bort til speilet, ligner jeg faktisk litt på Rosemarie Kjøtt. Men, ja, det hyggelig. Det hyggelig. Men, andre ting ikke så hyggelig å ligne på en. For eksempel så det ikke så veldig artig å få 10 mail om likhet mellom meg og han her. Jeg synes... nå går det... Jeg synes faktisk ikke det ligner noe i det hele tatt, Evald. Jeg synes ikke det ligner noe i det helt tatt på... Hva synes du ikke jeg ligner? Bildet snakket! Ok, du ligner, jeg skjønner hva du mener. Men som om ikke det var nok, så dette det eneste bildet som har vært tatt av Lars Grønnerød. Da ser på det bildet. Det bildet han ble arrestert. Og det altså Lars Grønnerød da han ble arrestert. Så, hvis du skjønner, det har vært en slitsom høst med meg, for når folk har sett meg bakfra, så har folk gått, hei, det er Lars Grønnerud, gangster, så er snudd meg. Wow, du er syk, gå vekk. Så, jeg håper denne saken ut av verden, en gang for alle. Skal vi si det rett og slett? Vi er ferdig med det. Ja, ikke flere mail om det. Særlig ikke deg, for jeg vet at du sender en del av de.